Ja, vi skal ha om bønn. Og jeg er sikker på at alle dere som sitter her ute kan mer om bønn enn meg. Men jeg har fått nådegava til å rope høyt, så derfor er det jeg som står her bak mikrofonen. Og når vi skal undervise om bønn, så er det mange måter å angripe det temaet på. Vi kan se det fra ulike vinkler, og vi kan si mye som er sant og godt, uten å ha sagt alt som er viktig om bønn. Og det er så mange bibelvers som kommer til meg og sirkulerer der ute som jeg ikke kan ta med. Og dere tenker kanskje, hvorfor tok ikke han med det og det? Men dette er bare et lite innblikk om å be. Og jeg er ingen ekspert, og jeg er en rik lutheraner i Vesten, omgitt av alle goder, velferdsordninger og trygghetssystem, så jeg er samme bås som deg, at jeg sjelden har måttet bedt til Gud med livet som innsats. Kanskje har jeg ikke gjort det en eneste gang, kanskje har noen av dere gjort det. Bønn, det er kommunikasjon med den levende Gud. Som Hallesby, som jeg tror, sa det, at bønn er hjertets samtale med Gud. Og handler om å lukke Gud inne i sin nød. Og det handler om å snakke med Gud, som du vil ha snakket med han, eller som du vil ha snakket til din beste venn. Da legger ikke vi på oss fine fraser og et høytidlig språk. Nei, da snakker vi på en sann måte som det er naturlig for oss. Vær deg selv og si det som det er til Gud. I bønn så kommer vi fram for han med tilbedelse og lovsang. Og da kan vi bruke egne ord der vi løfter Gud opp. Fortell han hvor stor og vidunderlig han er. Vi kan bruke Bibelen sine lovsanger og salmer. Der er skrevet lovsanger i salmebøker og som ikke finnes i salmebøkene. Store Gud, vi lover deg. Priser høyt din makt og ære. Vi kan ta i bruk englesangen som var på Betlehemsmarkene. Ære være Gud i det høgste, som vi synger i hver gudstjeneste. Og som en, jeg tror det var Per Søtorp som skrev den, eller så var det en liknande han. Makten og æren, en kjent lovsang som jeg husker fra min ungdom. Og en som vi av og til bruker, Lord, I lift your name on high. Så av og til når vi har stille stund med Jesus og skal be, så kan vi godt begynne med tilbedelse og lovsang. Og så står det i Bibelen at vi skal komme med takksigelser. Alltid takke Faderen for alle ting i Jesu navn, Efeserbrevet 5:20. Og takk Gud hva enn som møter dykk, 1. Tessalonikerbrev 5:18. Vi kan takke han for alt han har gjort, for Golgata, for nåden, for at vi er mat, drikke og klær, og at vi bor i et land med fred. Ja, det er sikkert mange ting vi skulle ønske å be om, og som vi ikke synes er helt bra, men hvis vi begynner å takke Gud, så gjør det noe med hjertet vårt, og vi ser det at vi egentlig har alt det vi trenger, og alt for mye. Slik er det i hvert fall med meg. Jeg har alt for mye av alt som er godt. Gled deg stort i Herren, så skal han gi deg etter ditt hjertes begjæringer. Og så kan vi komme fram for han med klagemål, klagesang. Det står riktig nok mer om det i Gamle Testamentet. Vi vet profeten Jeremia som skrev klagesangene. De snakket om å forbanne dagen da de ble unnfanget i mors liv. De var deprimert, de var langt nede, og var i en slik forfatning at de ikke greide å se livet objektivt. Og kanskje sa vi ting til Gud i vår sinne som ikke var sant. Men da er det godt å vite at Gud, han tåler det. Han tåler at vi sier det til han slik som vi føler det. Selv om det ikke er teologisk korrekt.
Kanskje sier vi mye dumt. Det har i hvert fall jeg gjort, og jeg har ikke tenkt å slutte med det. Jesus han sa, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Og så har vi bønneformen som jeg har valgt å kalle påkallelse, der vi henvender oss til Gud, for eksempel når vi redd eller bekymret, og vi minner Gud og oss selv om hans løfte og hvem han er. Kong David gjorde det ofte, og vi ser det i salmene. Disse salmene, de er helt vidunderlige å bare lese høyt ut. Om jeg så går i dødsskuggens dal, ottast jeg ikke for noe vondt, for du er med meg, din kjepp og din stav, de trøyster meg. Og skulle vi være i umiddelbar fare, enten på sjøen, eller noe ondt skulle reise seg opp mot oss, så har vi det mektige Jesu navnet, namn over alle navn som vi kan bruke, og si i Jesu navn, så må alle bøye kne. Og så finnes det kanskje flere bønnekategorier, men dette var noen i hvert fall, måter vi kommuniserer med Gud på. Og så kanskje de to formene som vi tenker oftest på når vi snakker om bønn. Det å be om noe konkret, og det å gå i forbønn for noen, eller for et land, eller for en gruppe. Forbønn, det å stille seg i gapet for noen andre som gjerne ikke kan å be selv. Men på samme måte som når vi snakker til vår beste venn, så er jo ikke den normale samtalen eller kommunikasjonen det å hele veien be om noe. Eller om vi teknisk sett går igjennom alle disse kategoriene jeg har sagt nå, for at vi skal gjøre det riktig, sånn at Gud vil høre bønna vår når vi ber om noe konkret, helt til slutt. Om det å kun be om noe var det eneste grunnen til at vi kom til en god venn, da hadde vi våre passe ufordragelige. Du kjenner sikkert sanne personer. De kommer til deg med smiger, de virker interessert i å høre hvordan du har det, de lovpriser deg gjerne og skryter deg opp i skyene. De driver med det som blir kalt for lovebombing. Og skaper en emosjonell gjeld i deg, slik at når de endelig kommer til det de hadde tenkt til, og ber deg om en tjeneste eller om en gjenstand, så føler du deg forpliktet til å gå med på å gjøre det, for de har jo kommet med så mye smiger og ros. Dette er blant annet en vanlig teknikk som sekte bruker for å holde folk i sjakk. Nei, bønn handler først og fremst om et nært og intimt forhold til Faderen og Jesus, og ikke det å behandle han som en colaautomat. Hebreerne 4:16 sier, «La oss derfor med frimodighet tre fram for nådens trone, så vi kan få miskunn og finne nåde og hjelp i rette tid.» Og så sier Hebreerne 11:6, at den som søker Gud må tro at han er til og lønner deg som søker han med iver. Så der er løfte om å be om ting også, og det står at frimodighet kan vi ha, og frimodighet gir stor lønn. Jesus han brukte ofte hele nettene i bønn til Gud, gjerne oppe på et høyt fjell, og når han kom tilbake så tror jeg at disiplene så at det hadde skjedd noe med han, og han visste hva han skulle gjøre neste dag. Og det er kanskje enda viktigere enn å be om konkrete ting, det å være så mye i lag med Gud at talsmannen Helligånd kan tale til oss slik at vi vet hva vi skal gjøre. Så går det gjerne i oppfyllelse de tingene vi trenger. Disiplene, de ba Jesus om å lære dem å be. Og så lærte han dem Herrens bønn. Og selv om vi kan lære den ordet og utenatt,
så tror jeg den handler om noe mer enn å be det opp som noe frase. Jesus advarte jo faktisk det at du ikke bare skulle komme med noen frase, bønnefrase som du slengte ut. Men hvis du ser på rekkefølgen i Herrens bønn, så lærer den oss noe veldig viktig når vi trer fram for Faderen. Og jeg ser alltid for meg at jeg står her, og så er det åpen vei på grunn av Jesu blod opp til himmelen, og der sitter Faderen på sin trone og Jesus ved hans høyre hånd. Bønna den begynner med, Fader vår i himmelen, rett oversatt. Og hvem vi ber til er ikke uviktig. Å vite hvem som er adressaten. Ja, alle kan bruke de riktige navna, kan bruke både Jesus og Gud. Men hvis vi ikke har en åpenbaring om person som skjuler seg bak navnet, så blir det bare tomme ord. Har vi åpenbaring om hvem Faderen er? Ja, jeg er klar over at vi har det her, men rundt omkring i verden så er ikke det like klart. Og så når de snakker om at det ene ordet og det andre ordet betyr begge Gud, slik at når den ene religion sier Gud, så ber vi alle til den samme. Nei, altså navnet er ikke så viktig. Gud kan du bruke om Buddha, Allah, hindu og alt ihop. Men vi ber til vår far som Jesus har åpenbart. Han sier i Johannes 14, den som har sett meg har sett far. Faderen som vi ber til, det var han som åpenbarte seg for Moses med navnet Yahweh. Jeg er den jeg er. Jeg er Abrahams, Isak og Jakobs Gud. Det er han som har handlet med Israelsfolket. Det er han som har talt til oss gjennom profetene og hele det gamle testamentet. Og nå har vist oss sitt fulle bilde gjennom Jesus Kristus, som er utstrålingen av hans vesen og herlighet. Han er det vi ber til, og han er det vi ser for oss når vi sier Fader vår. Det neste vi sier er, bli helliget navnet ditt, eller lat navnet ditt helgast, la navnet ditt forbli hellig og være opphøgd. Her kommer denne tilbedelsen og lovsangen. Med en gang vi har henvendt oss til Faderen, så er gjerne den rette oppskriften, det er å starte med lovsang og tilbedelse, for han fortjener å bli æret. Han er ikke bare vår beste kompis, men han er også Gud over alle guder, den opphøgde majestet, konge over konger. Og så ber vi om at hans vilje må skje, og at hans rike må komme på jord, slik som det er i himmelen. Og først etter det, så kommer den første, det vi kan kalle en konkret bønn om noe, eller en forbønn. Gi oss i dag vårt daglige brød. Og Luther, han har lært oss, og vi hadde nok skjønt det, selv om det ikke var for Luther, men at brød inneholder alt vi trenger for å leve og ha det bra. En god ektefelle, gode venner, godt arbeid, gode naboer, et godt hus og mer slike ting etter en lang oppramsing. Og så slår det meg gang på gang, selv om jeg visste det fra før, så jeg det på nytt nå. Det står oss, gi oss. Fellesskapsdimensjon i bønn, ikke bare meg og mitt, men gi oss. Tenk, da er vi med på å be for hverandre, at dine behov skal bli møtt i Jesus. Og bønn er noe vi skal gjøre alene. Det er noe privat med bønn, noe vi skal gjøre med oss og Gud, som ikke foreldre våre kan gjøre for oss. Og det står at vi skal lukke oss inne i vårt lønnkammer. Og Gud som hører det skjulte skal lønne oss i det åpenbare.
Men så ser vi också att vi kan be I lag med andra. Att det är två eller tre samlade I Jesu namn, där är han mitt ibland oss. De samlade på tempelplatsen och de bad med ett hjärte och ett sinn I apostlenes gärningar. Och när vi då äntligen kom till det att vi trengt att be om något konkret. Och jag prövde att finna, det något jag trengt I mitt liv? När jag för nöjd och känner att alla mina behov är täckt I Jesus Kristus. Så det länge sedan jag har bett om något helt konkret. Ja, vi har sett bilen din, säger du. Ja, men jag gott förnöjd med den här gamla rusttolken som inte kostar mig en krona. Om jag hade fått en dyr, flott BMW till 1 miljon, så hade inte jag råd till att sända den på service. Helt allmänlig service på dessa dyra bilarna kostar ju mer än att skifta 2-3 delar kvart år på min gamla bil. Som Jesus rejt på ett esel så kan jag köra en polo som närmar sig veteranbil. Men när vi ska be, då må vi finna, för att öka trua vår, må vi finna bibelstada där vi läser om löftene som är knytt till det att be. Och så ska jag ge det som heter och tror heter och parafrasera. Där jag ska säga sånn, cirka det som står I dessa bibelverser för att det inte ska ta för lång tid. När docke som är onde vet att ge barna dykar gode gåvor. Hur mycket mer ska inte då Gud som är god ge gode gåvor till dig som ber han? Känner dere noen som ger ett barn en stein om man ber om ett bröd? Eller en skorpion när han ber om en fisk? Be och det ska få. Bank på och det ska öppnas upp för dig. Lejt så ska det finna. Och detta sa Jesus till folk som levde I en övergång mellan den gamla och den nya pakt. Och han kom I Johannes 14, 15, 16 snackar han om hur det ska bli efter pinsedag. För då säger han att då tränger dere och spör mig om något eller att jag ska gå till fadern på vägna av dere. På den dagen då är Jesus blivit härliggjort och den helige ånd är sent in I oss. Då får vi rättigheten till att be I Jesu namn. Och han säger, det de ber om I mitt namn vill jag göra, slik att fadern kan bli härliggjort genom son. Ber de om något I mitt namn, så ska jag göra det. Ber de far om något, ska han ge dig det I mitt namn. Till nu har de inte bed om något I mitt namn. Be, så skal det få, slik at glededykker kan være fullkommen. Og vi kunne funnet flere helt lignende bibelvers I det samme kapitlet. Og dere kjenner mange andre skriftsteder som handler om bønn. Men hva det da du ønsker ifra Gud? Och om vi ska skönna när vi får bönesvaret så må bönönske vårt vara så pass konkret att den dagen Gud svarar på det så vet vi vad det är. Vi kan be en generell bön om fred för hela världen och att alla svultna må bli mätta. Men jag har inte helt trua på att slike bönne fungerar. Vi kan be generellt och I lag med många så kan det ge en effekt. Men vi har I hvert fall autoritet I vårt eget liv och be för oss själva och de som ständer oss närt. Men vad är det vi egentligen treng ifrån Gud? Vi som bor I Norge, vi har ju egentligen allt. Så vi kunde egentligen stoppa här, men det var snack om något bön om kristen enhet. Och så vet vi att vi vill be för landet vårt, att politikerna ska göra goda beslutningar, att evangeliet ska få vara fritt I landet, att gränserna våra må vara beskydda mot krigerska makter som vill komma och skapa krig.
Ja, men personlig så har vi gjerne det vi trenger. Men vi kan slite med psykisk sykdom, fysisk sykdom, problemer i en relasjon, familiekrangel. Ja, det kan være ting vi trenger. Jeg har for eksempel en drøm, et håp om en bolig, der alt på ett plan. Der jeg kan bo til alderdommen, det må være veldig lite og praktisk, og ingen bråkete naboer. Den drømmen har jeg på innsida. Også at den skal være gjeldfri. Men nå må jeg bruke et eksempel som klær. Altså, det ikke for alle kristne at klede, mat og husvære en selvfølge. Så om vi trenger å be om klede, og vi vil be til Gud om det, så må vi finne ut, er det et løfte i Bibelen som omhandler at vi skal ha klær? Har Gud lovd oss det? Faktisk så har han det, og derfor jeg brukte det som eksempel. Han sier, Jesus snakker om bekymring, og så sier han, og jeg parafraserer, se på liljene, hvordan de vokser. Ikke engang Salomo i all sin prakt var så vakkert kledd som deg. Skulle han da ikke ordne med klær til dykk? Lukas 12. Det rekner jeg som et løfte om at Gud, han vil kle oss i vakre klær. Og jeg trodde at jeg hadde vakre klær. Her jeg står med lilla genser og ny skjorte. Helt jeg kom på halsene og så at det var en som heter Jon Sigmund Bjerga som hadde handlet helt naken sett på Dressmann på tilbud. Men flott nok er det. Mat. Ja, vi har mat de fleste av oss. Men arbeid. Det er faktisk noe som nå tynger en del folk. Det er en god del som mister arbeidet sitt her i Rogaland. Og det tror jeg ikke er av det gode, for Gud vil at vi skal arbeide med våre talent, tjene penger og gi til misjon. Og i farta så fant jeg et vers som kan virke som et løfte. Når du, hvis du, går fram for Gud og ber om arbeid, eller at du skal, kanskje du er selvstendig næringsdrivende, treng flere oppdrag og mer salg for å få det til å gå rundt. Der er løfte for det også. Der er løfte for alt vi trenger på denne jorda. Og da står det i 5. Mosebok 28:8. Herren din Gud skal gi påbud om velsigning over deg og din matbu og over alt ditt arbeid. Det kaller jeg et løfte. Så finnes det kanskje enda bedre løfte. Vær ikke bekymret for noe, men la i alle ting dykker bøneemne komme fram for Gud med bønn, påkallelse og takksigelse. Og Guds fred som overgår all forstand skal bevare hjertet og tankene dykker i Jesus Kristus. Det går litt i sur. Jeg har så mange bibeloversettinger på bokmål og nynorsk og ulike utgaver av deg også. Så disse der versene som man en gang kunne gått, de går litt sånn i ball. Og når vi har funnet løftene, så må vi begynne å se inni oss hva vi vil be om og være konkret. Og så skal jeg gå vekk ifra manus. For det er slik at tro, håp og kjærlighet, det er tre bestanddeler som virker i det kristne livet på alle områder, også i bønn. For hvis vi ber om noe, så er det noe vi enda ikke har. Og hva er et håp? Ja, det er noe vi ser inni oss, i vårt hjerte, ånd, sinn og sjel, så ser vi hva vi ønsker. La vi si det er å få en jobb, og kanskje du har sett for deg hvilken jobb du vil ha. Og når du ser det, og du ser løftene, og du ser at du allerede har det, så har du håpet. Hva er motivasjonen
for at dette håpet skal realiseres. Korleis har Gud sikret seg at vi ikke bare kan be om alt vi vil og skal få det? Hvorfor kan ikke jeg for eksempel be Gud om en tengs for til å utrydde hele talget? Hvis det står at ja, be så skal du få, be om alt du vil så skal du få det. Ja, men da kan jeg få en tengs og jeg har tenkt å utrydde talget. Det fordi... Det, Gud svarer ikke på den bønna. Og en gang i tidligere tider, når jeg var sint på noen folk, så ba jeg Gud om å utslette hele plassen der de bodde. Det var ikke på Finnøy. Plassen den står enda, for Gud hører ikke den bønna. For det står at trua er virksom i kjærleik. Kjærleiken, Guds agape kjærleik, som er utøyst i våre hjerte ved den hellige ande, Romerne 5:5, den skaper motivasjon til håpet. Men du kan håpe om et arbeid. Det gjør du i kjærleik til deg selv, og til dine nærmeste, og til samfunnet. Og da har vi kjærleik og håp. Og så ser alle sammen at kjærleiken er på botten, håpet er der. Og så er det noe som mangler mellom kjærleiken og håpet for å realisere håpet. For håpet kan ikke du ta og føle på. Men brua... Over, det er tru. Tru er full visshet om det en håper på. Overbevisning om det en ikke ser, mine tilføyelser, kan ta eller føle på. Det er håp. Men trua er overbevist om at det er ditt og at du skal få det. Et eksempel fra Jairus. Jairus sin datter, hun var syk. Han var synagogeforstander. Han hadde hørt om at Jesus helbreda. Han hadde kjærlighet til dattera. Denne hørelsen om Jesus skapte et håp i hans indre om at Jesus skulle legge henne på dattera og så ville hun bli frisk. Og han så i sitt indre hvor flott det hadde vært om denne dattera var frisk. Det var håpet. Og kjærleiken, den hadde han til vesle jenta si, som det står. Men hva skulle han da gjøre for at det faktisk skulle gå i oppfyllelse? Jau, der var det denne forkynnelsen om Jesus kom inn, og trua var i hans hjerte, virksom ved kjærleiken og drevet av håpet. Så gikk Jairus med sine føtter, pustet med sine lunger, og gikk til Jesus. Han offret sitt gode navn og rykte. Han bøyde kne for Jesus, og han sa, rabbi eller mester, hvis du vil, kan du komme og legge hendene dine på datteren min, så hun får leve. Trua, det var alt Jairus gjorde for at håpet skulle realiseres. Det var det at han gikk, det var det at han knelte ned, det var det at han ba. Så det er ikke alltid det bare er nok å be. Av og til, og ofte og som regel, må vi handle sammen med det å be. Vi må leite, og vi må banke på. Han leita opp Jesus, og han banka på. Og ser dere, det er trua. Trua er ikke bare en sinnstilstand som er her inne, at vi vet at det finnes noe der oppe som eksisterer som vi ikke kan se. Men trua fører til action, til praktisk handling, til at armer og bein beveger seg og tunga går. Og så ble det litt forstyrrelse og litt sånn, og han holdt på å miste trua si, men Jesus sa, frykt ikke, bare tru. Og så fikk han til slutt se det som han hadde sett i håpet inni seg. Han fikk se dattera oppreist, levende og frisk. Her ser vi tru, håp og kjærleik. Men størst av denne kjærleiken, for uten kjærleik så kommer der ikke håp. Hvis han ikke var glad i dattera si, så hadde jo ikke han håpet at hun skulle blitt frisk. Men på grunn av kjærleiken så kom håpet, og fordi noen hadde forkynt om Jesus, så kom trua, slik at håpet ble realisert. Hanna, hun var gift med Elkana. Elkana hadde to koner. Hanna, hun var barnløs, slik som de rettferdige kvinnene i Bibelen brukte å være.
Det ofte sånn I Bibelen at de som fortjener det mest, det de som må vente lengst på at Guds løfte skal gå I oppfylling. Og Hanna, hun var deprimert og lei seg, og hun klaga når de var I gudsbygninga I Silo. Og Eli så hun. Han trodde hun var full. Men hva ba hun om? Nei, hun ba ikke for verdens fred. Hun ba for noe som var hennes hjerte nært. I kjærleik til seg selv. Vi har alle kjærleik til oss selv. Det derfor vi klær oss fint. Derfor eter vi god mat. Jeg har drukket fine styrkmelk I dag og deilig havregrøt. Ikke sant? Vi passer godt på oss selv og elsker oss selv. Derfor sier Bibelen, elsk de neste som deg selv. For vi elsker som regel oss selv det aller fleste. Og det gjorde hun også. Og hun ønsket seg, I sin egoisme kan vi kanskje si, ønsket hun sin son. Og så ga Jesus hun Samuel. Gud hører. Så av og til om du har et egoistisk ønske I kjærleik til deg selv, så kan det hende at det ikke bare blir til velsignelse og glede for deg, men det kan hende det med på å velsigne hele verden. Slik profeten Samuel kom til å gjøre. Han salva Saul. Han salva kong David, som ble stamfar til Jesus. Så det at vi frimodige og ber heller en gang for mye enn en gang for lite, for det kan hende at når du får bønnesvaret ditt, så det viktig for noen langt der fremme, slik som det Johanna gjorde. Så da har vi sett på bønn. Hvordan det å be om konkrete ting? Og så skal jeg ta helt til slutt. Hos Silje Onstad sa jeg, jeg har ikke mer enn 20 minutter, du må bare holde på lenger, sa hun. Men jeg forstår jo hvorfor, for hun jo ikke her. Så hun ville sikkert plage dere litt. Men det siste jeg skal ta, og jeg vet at jeg har ikke sagt alt om bønn, og kanskje har noen av eksemplene mine vært litt dumme, men sånn blir det når vi bor I et land der vi har alt og ikke kjenner nøden på kroppen. Forbønn, ikke sant? Vi vet at det å be for noen andre, kanskje dere kjenner en som ikke har jobb, og så ber dere for han. Men I Esekiel 22:30, så står kanskje den beste definisjonen på forbønn. Derfor lette jeg etter en mann blant dem, en som kunne reise en mur og stille seg I gapet foran mitt ansikt til vern for landet, så jeg ikke skulle ødelegge det, men jeg fant ingen. Og jeg tenker vi snakker ofte om hvor ugudelig Norge Men tenk deg også hvor mange gjenfødte kristne som står I gapet mellom Gud og Norge og ber for dette landet, og ber for Vesten, Europa og USA. Vi som kanskje hadde fortjent bare å fått ild og svovel regna ned over oss og blitt utsletta. Nei, her står mange I gapet. Men vi skal vite det at når vi ber, og det kan være for konkrete behov, det kan være for legedom, så har Gud lovet helbredelse. Han har lovet masse, men av og til I sin store visdom så har Gud sett at det å unnlate å svare på visse bønner, det kan være til velsignelse for oss. Paulus, han hadde en torn I kjødet, og om det var en øyesjukdom, eller om det var det at han hadde forfølgelse mot seg, samme hvor han kom, så ville ikke Gud ta den tornen ut av kjødet på han, slik at han skulle opphøye seg. Da fikk han bare beskjed om, min nåde nok. Og noen ganger står det I Nytestamentet om at Gud overlater et menneske til fienden, til legeme, til kjødets ødeleggelse, slik at ånda kan bli frelst på Herrens dag. Så av og til får ikke vi bønnesvar og det vi ber om, men dette her kanskje unntaket, så ikke mist din frimodighet på grunn av det. Be og ikke gi deg før du har fått det. Be helt til det ikke hjerteslag I deg mer.
Og så kan du kvile i at Gud, han vet best. Og når vi ber for land og folk, så hører Gud. Men hvis vi går til historien om Abraham, da Gud skulle utslette Sodoma og Gomorra, så sendte Gud noen engler. Og de gikk inn i landet for å se om det var så ille, om det var så ille som klagemålet tilsa. Det som hadde steg opp for Gud. Og disse englene hadde sagt til Lot at han skulle ta med familien sin og rømme derifra. Og så sier Abraham, vil du virkelig utslette byen? Tenk om det finnes 50 rettferdige. Ja, er det 50 rettferdige, sa Gud, så skal ikke han utslette byen. Så gikk han nedover til 45, 30, 20 og 10. Til og med når det var 10, så ville ikke Gud utslette byen. Hadde det vært meg, så hadde jeg utslettet han på et langt høyere tall. Men det var under 10 rettferdige, og da måtte Abraham bare si, greit Gud, nå ber jeg ikke lenger. Så av og til, så vi har Guds løfte, og så har vi noen andre åndelige virkeligheter. For eksempel, la vi si at du sitter hjemme i huset ditt, og så begynner det å brenne. Og så sier du, jeg er beskyttet av Gud, jeg skal ikke støte min fot mot noen stein, han skal sende sin engel for å bevare meg. Men da kan hende at Gud sier, gå ut av huset. At vi må av og til gjøre noe. Røym fra landet. Du må faktisk flytte fra Talje for å få den jobben du har bedt om. Eller du må flytte til Talje. Så det handler om et samspill her, om å høre og gjøre og vite at det er åndelige lover i sving. Masse løfte, og vi skal være frimodige og be.